Politikk er mad shit, da, med undertøy. Det er dritfett. Hvem i all verden er det som liker hvite truser? Bilde av Lars Sponheim. Det er jo litt kult å ha sjølveste presidenten på trusa, da. Truse, fin ting. Mad fett. Ja, det var jo det litt kul i det, da. Altså, går det an å ta den her til en G-string, fordi jeg er ikke så veldig glad i bestemotruser. Flott hodeplagg, dekker til ører. Veldig flott om vinteren. Dette er liksom julegave, bursdaggave, gave forever, alt sammen. Kanskje ikke helt min size, men passe bra ellers. Politisk undertøy fra Trusetinget.